Guri Five fra Kommuniser bedre. Du, jeg hadde lyst til å ta med deg inn i mitt system. Altså, jeg bruker Kajabi, og jeg, før jeg fant Kajabi da, så syntes jeg det var veldig, veldig vanskelig å vite hvor jeg skulle begynne med å bygge en nettbusiness. Men da jeg fant Kajabi, så fant jeg egentlig alt jeg trengte. For da får jeg en nettside, jeg får blogg, jeg får bygd e-postlista, jeg kan sende e-post til lista mi. Jeg har også alle kursene mine der, og medlemsportalen. Og jeg kan selge en-til-en veiledning der inne også. Så jeg får gjort alt jeg egentlig trenger i Kajabi. Så hvis du ikke har Kajabi, men du har lyst til å prøve det, så har jeg muligheten til å gi deg 28 dager gratis prøveperiode. Det ligger en lenke under denne videoen her, hvor du kan klikke for å teste det ut helt gratis i 28 dager. Da får du også hjelp av Kajabi med å komme i gang. Du får et minikurs som hjelper deg i gang. Det minikurset gikk jeg selv igjennom, og det hjalp meg med å tjene mine første 10 000 kroner på nett, og siden da så har det jo bare økt. Så jeg anbefaler deg virkelig å hoppe inn og få de 28 dagene via meg. Kajabi har bare 14 dager, men hvis du gjør det gjennom min lenke, så får du 28 dager gratis. Jeg får ikke noe penger av deg, jeg får en liten sum fra Kajabi ved å anbefale det, og jeg anbefaler Kajabi med glede, for jeg elsker det. Men la oss nå bare hoppe inn, så skal jeg vise deg hvordan det her ser ut. For her ser du forsiden når du kommer inn, og det som er helt genialt, det er jo at hvis vi går her på website, så har du da altså en mulighet her for å lage nettsiden din. Så her kan du koble opp sånn at du får ditt navn på nettsiden. Her ser du Kommuniser bedre sin nettside, sånn ser den ut. Og her kan jeg ordne til absolutt alt. Og så kan jeg også lage enkeltstående sider på pages under her. Og under pages så kan du lage salgssider, jeg har jo butikk som du ser, programmer, alt mulig kan lages under her. Og så har du også blogg som ligger her, så du kan lage et blogginnlegg. Det har jo jeg også. Så her ligger det ferdige blogginnlegg, så jeg kan jo gå hit, så kan jeg faktisk vise deg hvordan det da ser ut. Skal vi se. For nå er du jo med inn på baksida, men her ser du altså bloggen, så sånn ser bloggen min ut. Og der ligger det nedover her, og da har jeg blogginnlegg og kategorier, og jeg kan også her på siden få sånne fine freebies da, som jeg også lager med den pages. Og så har du products, og under products så har du altså produktene dine. Og her kan du ha kurs, du kan ha medlemsportal, her kan du lage masse ulike produkter, så det er helt, helt genialt. Så her lager du altså produktene dine, ikke sant? Kurs, medlemsportaler, men du kan også bare under offers lage helt enkeltstående ting du selger. For eksempel, jeg har jo en planlegger jeg selger, jeg har en e-bok, de putter jeg under offers. Og jeg har en-til-en coaching, jeg har mastermind og gruppeveiledning og alle disse tingene her, og det ligger under der. Og så har du marketing. Og under marketing så har du noe helt fantastisk som heter pipelines. Og det pipelines gjør, det er at det genererer ferdige sider for deg. Så hvis jeg for eksempel skal lage et nytt webinar da, la oss si det sånn, så kan jeg scrolle ned her, og så kan jeg finne et Zoom-webinar, OVO, og da får jeg lagd en registreringsside, en bekreftelseside. Jeg får forslag til 4 e-poster, og også får lagd eventet, og 5 e-poster som skal følge opp etter eventet for å selge da eventuelt medlemsportalen min i sommerklubben. Og så en salgsside og checkout, og alt dette genereres, så det blir ferdig og alt snakker sammen, så alt du trenger å gjøre er bare putte det inn. Så det er helt genialt. Og her har du mange ulike varianter nedover her. Du kan ha en gratis bok, coachingprogram, produktlansering, salg av noe, og gratis ting for å bygge liste. Og så har du også e-postkampanjer. Her lager du e-postene dine.
Så hvis vi klikker på den, så kommer du altså her hvor du kan klikke på New Email Campaign. Og der dukker det opp om du vil sende en e-post eller du vil sende en sekvens. Så det er helt topp. Og så har du også her sånn People. En oversikt over alle menneskene som har opptatt inn på noe, som har kjøpt noe av det. Den ligger her. Så Kajabi er et helt genialt produkt for deg som er ny, som er erfaren, som har holdt på en stund, men som har slitt av med å få tak på ok, hvordan skal jeg gjøre dette? Hvordan skal jeg starte nettbusinessen min? Det fins ikke noe, mener jeg, som er bedre enn Kajabi. Jeg har prøvd mye før jeg fant Kajabi. Jeg syns det er helt genialt. Så hvis du nå tenker jeg har lyst til å starte nettbusinessen min, hvordan skal jeg begynne? Det er Kajabi i stedet for deg å begynne. Og hvis du bruker lenken min som du finner under den videoen her, så får du 28 dager gratis prøveperiode, og du får også hjelp av Kajabi via et kurs til å komme ordentlig i gang. Så det hjelper deg i gang. Så benytt den anledningen. Så vil jeg også bare vise deg her nede at vi har noe som heter Kajabi University. Her vil du lære alle de tingene du trenger for å bygge lister, for å selge mer. Altså, det er så mye. Du har foundation, du kan gå tilbake, guider, absolutt alt du trenger for å virkelig lykkes med din nettbusiness. Så klikk på lenken og kom i gang med dine gratis 28 dager. Så jeg lover, du kommer ikke til å angre.